Da ber jeg bare simpelthen våre to stortingsrepresentanter som sitter og venter om å melde seg på. Jeg trykker på kamera. Det er Liv Kari Eskeland og Else Mai Norderhus. Dere to skal være med, og der har jeg deg, ja, Liv Kari Eskeland. Det var kjekt, du er på Stortinget, du. Ja, da er jeg. Du sitter der nå, og da kan jeg egentlig bare begynne med deg, fordi at så kan jo da Else Mai Norderhus melde seg på etter hvert. Bare førstiden jeg har deg her, Liv Kari Eskeland, og du, vi pleier å ha med to stortingsrepresentanter på hver klimafrokost, for å høre liksom hvordan man kan ta de temaene vi diskuterer videre politisk. Der har vi altså Else Mai Norderhus og Liv Kari Eskeland fra Stortinget. Jeg begynner med deg, Liv Kari Eskeland. Du representerer jo på en måte regjeringspartiene, siden du sitter på Stortinget for Høyre, og du er jo en av de som har engasjert deg i tema ammoniak før denne frokosten. Og du ba jo om at dette skulle bli et tema i den hydrogenstrategien som ble lagt fram i går, så jeg begynner med denne. Den fikk jo sånn passelig lunken mottagelse, det kan vi være enige om. Teknisk Ukeblad skrev at dette er en svært uferdig strategi. Regjeringen vet ikke hva den vil med hydrogen. Og Lars Henrik Paarup Mikkelsen på Energi og Klima skrev at planen er uegnet som styringsverktøy. Hvordan kan dere på Stortinget gjøre denne meldingen bedre? Nå har vi jo hørt så mye bra her i dag om hvilke potensialer som ligger i dette med både hydrogen og ammoniak. Ja, altså, jeg synes jo at både hydrogen og ammoniak er veldig spennende energibærere. Vi vet at strøm alene vil ikke bringe oss inn i et nullutslippssamfunn. Og derfor så har jo flere enn meg ventet med spenning på denne strategien. Det som denne strategien i alle fall gjør, det er å stadfeste at hydrogen og ammoniak vil være viktig for Norge i forhold til å møte det nullutslippssamfunnet som vi er på vei inn i. Og for grønn skipsfart, som jeg har jobbet veldig mye med, så kommer det til å være et helt sentralt element. Og så la vi jo frem en grønn pakke forrige fredag, der vi la inn 3,6 milliarder, der 2 milliarder gikk til Enova. Og jeg forventer jo at når oppdragsbrevet til Enova skal skrives, så kommer hydrogen og ammoniak til å være to av de elementene som blir nevnt der. Så oppdragsbrevet til Enova, det fra myndighetene, det blir viktig her for å sette press på å få inn en ammoniakstrategi eller få penger til dette prosjektet da. Ja, da tenker jeg kan være en viktig brikke. Så kan det godt hende at vi skal kikke på om det blir nødvendig med en handlingsplan etter hvert, men i første omgang så tenker jeg at denne strategien peker frem i forhold til at vi skal satse på hydrogen og ammoniak. Men tilbakemeldingen som kom i går tyder vel på at det er behov for noe ganske mye mer konkret, men jeg kan få deg til å svare på det, siden du jo representerer opposisjonen her, Else Mai Norderhus. Hva tenker du om den hydrogenstrategien, og også delvis ammoniakstrategien som ble lagt fram i går av regjeringen? Ja, det er jo sånn at det er jo fint å si at man skal satse, men man må jo ha konkrete tiltak for å klare å nå målene. Og jeg er jo redd for at vi kommer bakpå her også, når det gjelder Europa, altså markedet og konkurrentene der. Vi er nødt til å være helt tydelige på å ha en aktiv næringspolitikk. Og når du ser kritikken i TV, så står det at dette vil ikke få et eneste hydrogenskip på vannet. Nei, altså en strategi er jo nødvendigvis ikke det, men det skal være innhold i den strategien som bidrar til at vi fra politisk hold skal ha tyngde og hjelpe til å skape både marked, bidra til infrastruktur og så videre. Så jeg vil jo si at det var rimelig slappt, men det som er synd da, det er jo at denne hydrogenstrategien kommer ikke til Stortinget. Så det at regjeringen ikke kommer innom med denne satsingen vil jo si at vi i opposisjonen kommer med eget. Og vi i Arbeiderpartiet har jo laget en Nordsjøplan som er meget offensiv, der vi har i hvert fall hydrogensatsing på, som en av de viktige satsingene. Og vi skal komme med flere forslag i forhold til det her, så vi får hjelp og Liv Kari. Jeg brenner litt hjertet for det grønne. Når man skal behandle de krisepakken i Stortinget, så kan jo også dette komme inn der. Ja, og da er vi mulig. Men da kan jeg gå videre til deg,
Ja. Efter at dere har hørt de innledningene som har vært her I dag, har dere blitt styrket I troen på ammoniak, grønn ammoniak som en viktig klimaløsning? Hvis du spør meg, så jeg helt overbevist om at ammoniak kommer til å bety en viktig brikke I klimaløsningen. Og spesielt kanskje innenfor skipsfarten. Det jo veldig mange spennende prosjekter på gang. Og vi har jo, vi lager jo disse her pilot-E-ene for helhetlige hydrogenkjeder, der vi så på både produksjon, distribusjon og forbruk. Og det å få opp få volym I alle disse leddene som vil gjøre at kostnadene går ned, samtidig som vi nødt etter hvert til å øke karbonprisen for å gjøre det sånn at disse fornybare løsningene vil være effektive og kostnads... Ja. Ja. Nå det jo sånn, Eskeland, at oljealderen definitivt på hell, uansett hva man måtte mene om det, og det betyr at man må erstatte mye av den verdiskapingen som skjer I oljesektoren I dag med annen verdiskaping, andre arbeidsplasser. Kan produksjon av grønn ammoniak bli en mulig ny industri I Norge, og hvordan kan dere som politikere hjelpe til med å forfatte dette her? Da man etablerte oljenæringen, så var det voldsom stor aktivitet I det politiske miljøet for å legge til rette. Hva kan man gjøre her? Ja, vi jo godt I gang, og nettopp da å legge til rette for forskning og utvikling innen dette området helt nødvendig. Altså det forløpig en ganske, teknologien omkring det jo ikke nødvendigvis utviklet fullt ut, og derfor da en del av den hydrogenstrategien peker på, nemlig at vi nødt til å fortsette den forskningen og utviklingen. Og så etter hvert, så når volymene kommer opp, så vil kostnadene gå ned I forhold til elektrolysører og sånne ting. Så har vi kjempespennende visjoner, for eksempel som SEEDS har dratt opp. Dere ser for seg energistasjoner til havs, der en lager hydrogen, ammoniak, gjennom flytende havvind. Men igjen, vi har et stykke vei å gå I den industriutviklingen, og den skal vi gjøre på skuldrene til norsk olje og gass, fordi at det der kompetansen ligger, og derfor det nødvendig å opprettholde aktiviteten I leverandørindustrien på det området der stod til. Du nevnte dette med havvind, og man vet jo at danskene planlegger nå to kunstige øyer der man både skal produsere havvind og hydrogen. De har ingen olje- og gassnæring å trekke på, men allikevel de kommet mye lengre enn oss. Så kan det være at man på en måte stoler for mye på at olje- og gassnæringen skal dra oss inn I dette nye? Kan det også være konserverende? Jeg ganske sikker på at vi nødt til å stole på at det olje- og gassnæringen som skal være med og bidra til at vi skal komme oss over I det grønne skiftet. At vi skal greie, for det de som sitter med kompetansen I forhold til hvordan vi skal bygge ut for eksempel havvind eller de flytende energistasjonene som vi skal ha til havs. Så de skal vi ha med oss hele veien, fordi at det de som har kompetansen på hva material vi skal bruke, hvordan vi skal konstruere dette her, etc. Hva tenker du, Else-Mai Norderhus, det olje- og gassnæringen som skal hjelpe oss over I hydrogen- og ammoniak-alderen? Og hva skal dere ta til? Hvilke krav dere setter fra politisk hold? Jeg tror det viktig at vi som politikere nå tenker oss litt om, og vi må tenke ganske fort. Fordi at vi I en situasjon nå der krisemilliardene ruller ut. Jeg opptatt av at de milliardene skal brukes til fremtiden og ikke til fortiden. Det at det viktig nå å bidra til at leverandørindustri kommer seg gjennom det her, kjempeviktig. Det at oljeaktørene og eierne kommer seg videre også viktig. Men hvis vi skal lite på at de skal være det som drar oss inn I fremtiden, så må vi hjelpe til så at de kan sette snuten sin dit nå. For aktørene proaktive, men politikken henger etter. Og jeg mener at mulighetsrommet nå, her til å klare å satse på de grønne næringene. Vi nødt til å få en investeringsbeslutning på karbonfangst og lagring. Vi nødt til å ha en skikkelig satsing på flytende havvind. Hvis ikke vi klarer det, så det jo rett og slett flaut.
Når det gjelder hydrogensatsing og i forhold til å ta og lage ammoniakk og så videre i forhold til hydrogen, så tror jeg at vi har kjempemuligheter, men da må vi jo ta sjansen når det er her. Budsjettet til statsbudsjettet fremover kommer til å bli mye tøffere, for vi har ikke 100 milliarder å kaste etter noen som helst. Det er helt sikkert, fordi at når markedet går ned i oljesektoren, så vil jo inntekten bli lavere, og da får vi ikke alle de tingene som vi ønsker oss. Men akkurat nå, for å klare å få den grønne overgangen, så burde vi lagt inn nok penger til å få satsinger innenfor det her. Dere som sitter og hører på nå, dere må gjerne sende inn spørsmål her, så kan vi enten svare på de skriftlige, eller sende de med, publisere de etterpå, så bare gjør det. Men nå skal du få lov til å svare, Eskeland, og så bare en liten ting til. Vi får ikke kontakt med Ragnar Dæhlie fra Felleskjøpet, men det vi da kan gjøre, hvis vi ikke får han på i denne sendingen, er at vi gjør et intervju med han etterpå, så vi hekter på filmen til slutt, så at han også blir med når dere får den på meg. Så da var det deg, Eskeland. Ja, og det er jo nettopp denne grønne pakken på 3,6 milliarder som vi la frem forrige fredag, som skal være med og bidra til å komme oss over det grønne skiftet. Vi har nå foreslått 2 milliarder til Enova, som vil være et veldig, veldig viktig virkemiddel i forhold til å ta disse overgangene her. Kan jeg si noe om det? Altså, du sier 3,6 milliarder, men det er 1,2 milliarder i året i tre år. Sånn at det er ikke en kjempesatsing vi får i år, men det er spredt utover. Og det er veldig lite nye satsinger. Så jeg tror vi må være med å spisse det her enda mer, slik at vi faktisk får hjelpe til å få til et hjemmemarked som kan bidra til at vi får eksportert våre gode grønne løsninger fremover. Men akkurat ja, hvordan kan politikken være med og lage et marked? Fordi at nå har man jo sett bare et poeng der, at i mange år så har jo både Equinor og norske myndigheter ved politikere farta Europa rundt for å lage markeder og finne kunder til gassen. Hvordan kan man sette samme trykket på hydrogen og ammoniak? Være med å lage markeder og være med å finne kunder? Man kan jo begynne med seg selv. Det kan jo være viktig å se på hvilke muligheter vi har her. Og så tenker jeg at den eksporten vi har i forhold til gass i dag, det går jo stort sett til England, og det går til kraft i forhold til det. Så jeg tenker at vi har jo massevis av muligheter til å ta på land gassen og gjøre det om til hydrogen. Og så kan vi bidra til at vi ser jo Rederiforbundet er meget offensiv i forhold til hvordan de ønsker å ta tak i de klimamålene som ligger. Og hvis vi samkjører oss med dem og får laget både båter og bygdombåter som gjør at vi får bruke en grønnere fuel, så er jeg helt klar for at både IMO kommer til å hjelpe oss, og at markedet er der om vi klarer å finne de beste løsningene. Og så tror jeg vi skal være gass til hydrogen, det er jo blå ammoniakk. Så er det deg, Eskeland? Ja, jeg tror vi skal være veldig glad for at resten av Europa også har en satsing på hydrogen, og de jobber nå med en hydrogenstrategi i forhold til å få opp hydrogen som en viktig energibærer. For da å få opp volym, få opp at det er flere som jobber med det, da vil også tjene oss i en sånn satsing som vi står fremfor. I Australia så prøver nå BP Lighthouse ut en løsning der store mengder sol kombinert med store mengder vindenergi skal gi strøm som da kan fremstille hydrogen og videre ammoniak. Og infrastrukturen for ammoniak ligger jo der siden dette også brukes i gjødsel. Og mange steder i verden så er man godt i gang med noe knyttet til ammoniak. Så dere har svart litt på hvordan dere kan tenke dere å sette trykk på dette for å få oppfarten, men jeg skulle gjerne hørt litt mer. Ja, jeg kan jo si litt i forhold til at, ja, sa du litt hver gang. Norderhus, du kan først. Ja, sorry. Jeg tenker bare at det er viktig å ha en helhetlig plan på det. Og jeg mener også at vi må bruke det statlige eierskapet i den situasjonen her. Hva kan norske statlige selskap som er innenfor det området her være med å bidra? Hvordan kan vi legge opp løpet sånn at vi kjører et offensivt løp både offentlig og privat aktører her. For jeg tror at hvis vi skal brette opp armene sånn som du sier nå, så må vi nødt til å bruke det apparatet vi har. Vi har
Og jeg tenker hvis vi skal utnytte de mulighetene og det potensialet som ligger langs kysten, så må vi også ta tak i det. Eskeland? Ja, igjen, da at det er flere land, flere kontinent som ser på disse mulighetene, tror jeg bare vil være et viktig bidrag for å få opp interessen for det, for å få ned kostnadene på de elementene som skal til for å produsere ammoniakken. Og så vil vårt største fortrinn være sannsynligvis innenfor maritim industri, hvor vi ligger mange hestehoved framfor veldig mange andre land i forhold til å produsere de motorene, de lagringssystemene på skip som kan brukes for å frakte og for å utnytte ammoniakken. Så det er nok innenfor den maritime industrien vi vil ha vårt største fortrinn. Og så får vi bare akseptere at vi er nødt til å kjøpe de lastebilene og de andre transportmidlene som vil forbruke ammoniak, for da å få opp forbruket vil også være ammoniak og hydrogen, for da å få opp forbruket vil også være en viktig faktor her. Det er kommet inn et par kommentarer, og det ene går på at oljesektoren og det grønne skiftet, de store pengene brukes jo fortsatt på ny olje og gass. Har du noen kommentar til det, Norderhus? Ja, jeg er enig. Det er akkurat det som skjer nå. Og jeg vil ha ja takk begge deler, og jeg tenker at det er egentlig et lite risikoprosjekt det vi gjør i forhold til krisepakka, i forhold til olje. Hva tenker du på? Da tenker jeg konkret på oljeskatten, fordi at man legger opp til at man skal gi ut penger nå i forhold til skattelette, men så skal man få tilbake igjen. Men usikkerheten er jo i forhold til pris og marked fremover, så er jeg usikker på hva man får tilbake igjen. Så jeg er jo redd for fellesskapets sine penger, kalles man bruker dem. Og jeg mener i hvert fall at det er viktig å bidra til at man får en stor del av den satsingen fremover skal være grønn, og at vi klarer å legge inn kriterier som bidrar til at vi klarer å bygge videre på den kompetansen som vi har, og at den skal nå bli med inn i nye næringer. Så det er utrolig viktige avgjørelser som tas nå, og det her er ikke småpeng. Og utfordringen kommer til å bli... Men her sitter jo Arbeiderpartiet med nøkken til å få avgrense den risikoen, eller den klimarisikoen staten er i ferd med å ta, da, hvis man endrer oljeskatteregimen nå. Ja, og det er helt riktig, og derfor er det en ganske viktig diskusjon man tar både internt i partiet og hvordan man lander det for å få flertall i Stortinget nå. Men det å få et grønt perspektiv på det, og ikke bare skattelette, det er utrolig viktig, spør du meg. Og dette, ja, nå skal de jo sette seg til forhandlingsbordet igjen klokka 11, så det blir en veldig spennende dag i forhold til å få landet denne pakken. Og jeg håper jo at vi greier å få til gode politiske forlik her, der både Arbeiderpartiet og regjeringspartiene står sammen, fordi at det vil være en trygghet for alle. Og så er det jo bare å huske at per i dag så er det 200 000 som jobber innenfor norsk olje- og gasssektor med leverandørindustri i baklandet. Så vi er nødt til å greie den brua og få den overgangen så god som mulig. Og da, men vi skal leve av norsk olje og gass i mange tiår enda. Så da må vi ha med oss, og vi må ha en leverandørindustri som kan håndtere alle de modifikasjonene og det som er nødvendig for å holde olje- og gasssektoren gående. Men de ansatte må ha en oppgave etterpå. Det er det som er viktig, og vi kan ikke bare snakke om grønn omstilling. Vi er nødt til å gjøre noe med det. Ja, da, men vi bruker ganske mye penger på det nå. Men så gjelder det jo da som en avslutning og avrunding her å si følgende. Det er jo det at man skal passe seg for å bruke de pengene man allerede har tjent på norsk kontinentalsokkel, eller de verdiene som ligger der, til å investere i noe som er veldig usikkert. Det er vel det store dilemma i Stortinget nå. Og så vil jeg takke begge dere to, og Liv Karin Eskelund. Eskeland, du var jo den som på en måte poppet opp først når jeg søkte på ordet ammoniak og stortingsrepresentant, for du er jo en av de som faktisk har tatt tak i dette temaet. Så fortsett med det, og det samme gjelder deg, Else-May Norderhus. Takk for at dere var med. Dere kom til et
par spørsmål, så fint om dere svarer på de i chatten. Og så får vi da til et intervju med Ragnar i Ragnar Derlif fra Felleskjøpet, som vi hekter på denne filmen etterpå. Dette var siste klimafrokost før vi tar sommerferie. Tusen takk til de flere hundre som var med og så på, og ikke minst takk til dere gode innledere og debattanter som var med å belyse og drive med kunnskapsdeling. Tusen takk, og takk til Kavli-fondet som støtter vårt prosjekt. Takk for i dag.